Velkommen til Økonominyhetene. Vi har fått med oss Erik Bruse, som skal snakke om tema USA. Det blir også en råvarekommentar, også det er noe vi ser på Statoil, DNO og DNB Nord. Og vi får en oljekommentar fra Torbjørn Kjus. Men aller først, Trygve, Oslo Børs, skjer det noe spennende her i dag? Ja, det skjer litt spennende da, men det vi har sett i bildet i dag, det er jo det at de europeiske børsene har vært ned rundt 2% i dag, og Oslo Børs har vært ned hele dagen, sånn rundt 1% og litt til. Og de amerikanske børsene har også startet ned rundt 1%. De åpnet jo 3:30. Og dette er bare et bilde av hva som foregår for tiden. Det er opp den ene dagen, og så er det ned neste dagen. Så i går var Oslo Børs opp 1,4%, og nå er det ned 1%. Og sånn tror jeg det kan fortsette ganske lenge. Altså det drifter sånn opp og ned, ganske store svingninger, veldig volatilitet i markedet. Så de som da nå sier at nå har vi nådd bunnen, og nå skal alt gå oppover og sånn, de tar feil. Man vet ikke hvor dette ender, og i dag så ble markedene, tror jeg, ganske kraftig forstyrret av at det kom BNP-tall fra Tyskland, så viste det at det er knapt vekst i Tyskland, det var 0,1% i andre kvartal, og for hele EU-området så var det 0,2%, så det, folk blir engstelige når da, altså det er en sånn eksportmaskin som Tyskland ikke har vekst i det hele tatt, så tror jeg det slo ut, tror jeg da, at det var hovedfaktoren for at det slo ut på alle markedene, folk var engstelige at er det tilfellet så stopper de som Europa opp, og det er ikke bra. Og det samme har de diskutert i USA i hele dag, før børsen åpnet 3:30, at de likte ikke disse BNP-tallene fra Tyskland og Europa, og at man regnet med at det ville sette sitt merke på starten i USA med en gang, og de gjorde det. Og kommentatorene i USA, de snakker ikke om annet. Altså de snakker litt om denne eurobonden, som da Angela Merkel fra Tyskland og Sarkozy kanskje skulle sette sammen, hvilket var veldig naivt å tro at de ville komme med. Men det snakket de om, og det om den manglende BNP-veksten. Så det store bildet er egentlig som man kan forvente. Opp en dag, ned neste dag, så må man få noen drivere som på en måte setter nye standarder. Men vi har hatt litt moro, for det at det norske oljeselskap er opp nesten 30%. Og det skyldes at det selskapet som vi har vært inne på, at det har en andel i en lisens i Nordsjøen. Og de som har greit på det sier at det funnet de har der, eller det funnet de tror de har der, det er det tiende største i Norge noen gang, og det er det største i verden i år, sier man. Og det er klart at det, og de har en lisens der, jeg tror er det 20% eller noe? Ja, så de har 20% i det feltet. Og det er klart at da kan det ligge masse penger der, da kan man begynne å spekulere i hvor mange millioner fat eller oljeekvivalenter, gass eller olje, ligger det da nedi der, som da de norske har en andel i. Og kursen er jo opp fra 24 kroner fra årsskiftet til 41 kroner nå. Og det er analytikere da som sier at det er så mye olje der nede, og det kommer til å bli rene penger over DNO og Statoil, som er mer i samme feltet, at kursen da minst bør gå i 60 kroner. Og da når folk sier det, at den minst skal gå i 60 kroner, så er det ikke så rart at den da går til 40 kroner. Og vi har også sett at Statoil er opp 2% i dag, på samme grunnlag, vil jeg tro. Fordi at oljeprisen har faktisk falt litt grann, bittig grann. Altså oljeprisen, både brentoljen og lettoljen, har falt rundt 1 dollar i dag. Slik at den mora som er der, den er faktisk i det norske oljeselskap. Og så ser jeg faktisk at, jeg vet ikke hvorfor, jeg ser at Storebrand er ned 5% i dag. Det er jeg ikke helt sikker på hva som har ført til det. Så den var jo over 40 kroner, og er nå ned på 35 kroner. Så DNB Nord er ned 1% også? Ja, nettopp. Så det er litt sånn usikkert i finansmarkedet, men det store bildet er at liksom vi har falt, hovedindeksen har falt da til 376 eller 77 eller noe sånt nå. Det er vel 16% ned fra årsskiftet, og hvis det ikke er 366, så, ikke det? Ja, 366, ja. Men det, markedet er i hvert fall ned 15-16% fra årsskiftet. Og det, de voldsomme spådommene om at markedet skulle så kraftig opp i år, som vi har hørt da i hele første halvår, fra alle våre gjester faktisk, det er ganske langt dit nå. Ikke fra Nesheim. Nei, det er mulig. Han slaktet børsen og sa at den skulle leve, hva var det han sa? Ja, han har faktisk truffet ganske bra de gangene han har vært gjest hos oss. Men han har like før det har falt. Ja, men 9 av 10 har jo sagt at det skulle opp i 480, 490, 500, 520. Og jeg skal ikke minne om det gamle Hermanerud som sa at det skulle opp i 800, men det er lenge siden, så det er urettferdig å minne om. Men, det var ikke lenge siden han sa at den skulle i 500. Nei, 500 har jeg vært med på. Det er ganske nylig. Ja, det er ganske nylig. Men vi får ikke noen endring av dette bildet her. Altså, selskapene må tjene penger, det er det ene, både i Norge og utlandet. Altså, fortjenesten bare aksje i selskapene må være god. Det holder liksom litt liv i markedet. For da tror man at alt annet likt, så tror man at markedet er lav priset hvis inntjeningen holder seg høy. Men så må man få på en måte en slutt på at det sånn uroen i Europa må finnes en løsning, hvor politikerne sier da innen EU og liksom at vi gjør sånn eller sånn, og dermed så er Hellas reddet, eller Italia reddet, eller Spania reddet, eller sånn. Og den store løsningen er kjempevanskelig. Jeg tror personlig på en eller annen form for sånn eurobond, men det skal jeg ikke ta nå. Men man finner ikke løsningen, og i dag kom det en ganske
vi kan kanskje avslutte med det, en veldig morsom ting I USA. Der altså toppledere gått ut og sagt det at og toppledere I Amerika som leder store selskaper med mye penger, de har en tendens til å gi penger til republikanerne, gi penger til demokratene. Og da I dag toppledere, blant annet det store kaffeselskapet, hva heter det, Starbucks, ja. Starbucks, de har gått ut og sagt det at de kommer ikke til å gi 5 øre til amerikanske politikere eller partier inntil partiene samlet klarer å finne en løsning for hvordan man skal liksom løse budsjettproblemene og dette gjeldstaket. Så det blir ikke 5 øre her, og han har fått en enorm respons, og dette har sendt ut på CNBC, og da smitter de opp på andre ledere, så nå har på en måte næringslivet begynt å sette press på politikerne, at hvis ikke politikerne ordner opp og på en måte tenker på Amerika og ikke på seg selv, og gjenvalg og nominasjon og så videre, så får ikke penger av oss lenger, og det jo en ganske rå altså situasjon, at næringslivet tar tak på politikerne. Men poenget at alle venter en annen løsning. Det skal være en løsning av gjeldsproblemet I Amerika. Politikerne skal være enige, konsensus, og så venter man på en løsning I Europa, som amerikanerne ikke tror på det hele tatt. De synes vi I Europa helt tullete, som har gjeldsproblemer I alle land. Men I dag så tar næringslivet action og sier, ordne opp, inntil jeg får ikke 5 øre av oss.